Det som er morsomt er å dra på workshop. Jeg har dessverre aldri vært på workshop med noen andre enn meg selv, men jeg vet de som er med meg på tur, de trives fordi de får godt sammen med nerder, altså de som er like fotointeressert som seg selv. Man slipper gubbe og kjæringer og unger som maser, skal vi snart gå og spise, eller skal vi gå på IKEA? Nei, vi er bare ute og fotograferer. Så i år, i 2020 er vi nå, så har jeg da, jeg skal prøve å huske alt, workshop i Kenya og India, de to er fulle der nå i april. Men i juni-mai så har jeg da workshop runde, to helger, lundefugl, oter, havørn, fantastisk, ledige plasser. Juni så er det en del ting som er fullt, men jeg har også på runde, da også, den er full dessverre, men i juni, juli, bjørn, ulv og så videre i Finland. August er det masse som er allerede fullt, men i september så er det en ny tur til Afrika, Masai Mara, der er ledige plasser. Jeg skal ha workshop på Moskus igjen på Dorefjell. Ledige plasser noen få. Jeg tror det er én ledig plass på en workshop til Yellowstone i september. Det er den hellige gral for alle som er glad i natur. I oktober så er det en workshop i Polen. Vincent, det vil si europeisk bøffel. Kjempespennende, pluss et ulv hvis vi er heldige. Og så er det en ny tur til Kenya i november. Det er mye. Tilbake til juni, havørn. Der er noen ledige plasser. Rekdal. Tre dagers workshop, 2,5 til 3 dager, tre runder av mye havørn. Og det er Japan i november igjen, det er mye. Neste år er det både Japan, Sri Lanka, Mongolia igjen, og selvfølgelig de faste postene som er moskus, lundefugl og havørn. Noen av de finner du på min hjemmeside, alt finner du på min hjemmeside, det finner du under filmen her i informasjonen. Og så jobber jeg tett sammen med Zoom, fotoresor på svensk, fotoreiser på norsk. Der har jeg en del workshop både i inn- og utland. Så linken ligger også her nedenfor et eller annet sted på zoomfotoreiser.no. Så det blir mye spennende. Og hvis du har lyst til å dra et sted hvor du ikke har vært før, send meg mail, så skal jeg lage en workshop, så drar vi dit sammen, så kan vi kose oss. Så vi håper vi ses på fjellet, på sjøen eller midt imellom. Snakkes. We'll be right back.